helt til topp, så er det, ja, det er en drøm, og det er helt fantastisk. Hvor mye har du tenkt på dette løpet det siste året? Ja, det er mye. Nesten vært innom det hver dag. Det er utrolig artig å gå i Kollen. Jeg fikk jo oppleve det i fjor, prøvde dem, og jeg vet jo, at det kom til å vente oss enda mer publikum, enda mer trøkk, og det fikk vi jo. Vi fikk jo en fantastisk dag med bra vær også på de siste dagene her, og vi fikk ikke minst Tord på en tredjeplass, som viser at vi som lag har vært bra gjennom hele mesterskapet, så det er jo veldig artig. Hvor letta er du nå, Petter? Jeg kjenner jeg mistet en sekk på ryggen, altså det er godt. Nå er det faktisk godt at det er ferdig også. Når femmiddag er over etter mesterskapet, så mister man litt gnissen, og da må man senke seg ned og slappe av litt. Men ja, klart å holde fokuset opp gjennom hele mesterskapet, og klart å holde motivasjonen på. Hvordan var det å gå i dag? Nei, det var fantastisk. Det er nok den dagen jeg har gått her med mest trøkk, og det var vel det. Når vi forventer at det skal være mye folk i dag, og klart når vi har været og sola, så kommer det jo et par ekstra ut i marka her, så det var... Og på Frognerseteren så var det helt vilt, faktisk. Det var sånn trøkk, og når du gikk med det norske flagget på enga, så var det... Det ble bare løftet opp. Hvor trygg var du på at det kom til å ende med gul i dag? Nei, jeg var ikke trygg i hele tatt. Det var... Uleksjanen så jeg var sterk, og jeg visste at han kom til å prøve i siste bakken, og... Jeg fikk heldigvis andre posisjon opp der og fikk være med han over. Og, jeg tror ikke jeg var noe sterkere enn rundt siste svingen, men når jeg går forbi den, så, så vet jeg at det er hardt for han. Så prøvde jeg å slå ham litt, selv om jeg var helt ødelagt i beina. For tredje gang avgjorde du til din fordel på samme plass. La oss se på det. Det ser ut til å bli en duell mot sølvvinneren og gullvinneren fra forrige VM. Tetris-eksperten Ville Chanin, og se på Tordalsen i Gjerdalen, som ikke har vært topp 10 i et mesterskap noen gang individuelt. Nå har han bronsen i lomma. Kjempemulighet med medalje for Gjerdalen, og Ville Chanins mulighet er jo å få luke opp bakken de snart går inn i. Ja, så kommer Nordtug. Nå skal vi huske på at han har avgjort både stafetten og fem starter skibytte oppe på trappa her. Og Nordtug smeller til. Men det er raskere enn Ville Chanin. Men det er én mann som har slått Ville Chanin. Nei, stått Nordtug i en spurt. Det er nettopp Ville Chanin. Ja, det var før jul i stafetten. Så er vi inne på Nordtug. Der er han avgjort. Og så akselererer han igjen. Så får han meter. Nok en gang skal han avgjøre på planen her. Nordtug, han gjør vel det. Han har krefter. Det er akselerasjon, det er kraft, det er eleganse. Det er Petter Nordtug på sitt beste. Og nå kan du i hvert fall kalle det Nordtug fra deg, han. Ja, det er fantastisk. Han avgjør sitt tredje gull der oppe. Suser over broa, har 100 meter igjen. Og gir Kollen-publikum det siste å juble for i dette VM. Han er uslåelig på 5 mil. Marit Jørgen sørger for en perfekt start på vinnersprinten. Og her sørger Petter Nordtug for en perfekt avslutning på Oslo-VM. Han tar 5 mils-gullet. 5 mils-gongen Petter Nordtug. Og Gjerdalen. Og Gjerdalen bronse med bransje. Og Sjurøte i stedet. Sjurøte på fjerde. Det er en utrolig laginnsats. Det hadde jeg ikke trodd. Tordalsen i Gjerdalen tar bronse. Og Petter Nordtug gullet. Dette er historiske bilder, Petter. De kommer til å rulle på skjermen i en årerekke fremover. Hvordan var det å se det her? Nei, det var artig å se det. Jeg fikk ikke sett meg bak, men jeg ser jo at Ville Chanin gikk utrolig fort over den siste i hendelbakken, og da var det... Jeg skjønte at det kom til å trekke seg. Det var bare å ligge der, og jeg måtte bare prøve i siste bakken. Det bestemte meg for der og da, og... Klart, jeg fikk ut med meg, det skjedde bak, men hørte jeg etterpå at Tord var 3, og så ser jeg 7 her, og det var jo kjempebra på slutten, så det... Ja, han her, og han her.